3, 2, 1. Velkommen til Nordpodden, Kim. Hjertelig tusen takk for det, August. Veldig trivelig og god sommer. God sommer, ikke minst. Ja. Da har vi også selveste Kim Bransnes her. Ja. Må jo si at du er 26, snart 27. Mm. Driven og en gründer. Mm. Det varmer jo et gammelt hjerte å se at det ungdommen, kan jeg kalle det ennå. Ja, ja. Så bra. Ja. Men jeg synes jeg du har tid bra fart. Ja, så bra. Godt å høre. I dag har jeg lyst til å bli kjent med deg. Mm. Koselig. Hvor kommer Kim ifra? Du, August, jeg kommer fra et lite sted som heter Folldalen. Det en liten fjellbygd oppe i Østerdalen. Det jo da, Folldalen er jo Norges, har jo Norges høyst beliggende kommunesenter faktisk. Ok. Over 710 meter over havet. Såpass. 1500 innbyggere, og en fjellbygd. Gruvesamfunn. Gruvesamfunn. Ja. Oppveksten, hvordan var den der? Du, den var egentlig veldig fin. Klassen vi bestod av, vi varierte rundt 10-15 stykker klasser. Levde godt i en liten gren som heter Bransnes. Ja. Veldig stolt av det. Altså bra. Hvor alle kjenner alle. Og vi nødt til å finne på ting for at ting skal fungere. Vi skal ha det artig, for å si det sånn. Da. Det vi må ut i skauen og leke og bygge trehytter og snikkere og bygge olabiler. Det måtte vi gjøre der for å ha ting å finne på. Ordentlig norsk oppvekst. Helt riktig, August. Perfekt. Veldig morsomt, ja. Og så tullet jeg ned på, i Ringsaker. Hva skjedde der? Nei, du, jeg har jo hatt en liten reise, morsom reise fra min oppvekst. Det startet vel egentlig med det at når jeg gikk i 4. eller 5. klasse, så skilte foreldrene mine seg. Ja. Og allerede da måtte vi begynte å bli selvstendig. Altid vært en engasjert person og måtte finne på ting for at hverdagen skal gå. Så jeg husker det at jeg var jo tidenes yngste kommunestyrerepresentant, satt i forvaltningsstyret i Folldal kommune når jeg ble 18 år. Oi. Jeg har jo også hatt en periode i ungdommens fylkesting, ja. I eleverådet i 70-tid, og vært en veldig engasjert i det lokale. Og så når det gjelder utdanning, så når du nærmer deg i 10. klasse og skal begynne på videregående skole, så må du prøve å finne ut hva du vil bli. Au. Og min, kaller min store drøm på den tiden, det var å bli bussjåfør. Bussjåfør, ja, men det er ikke det verste. Kjøre charter i utlandet med store busser, det var liksom den store drømmen. Så da gikk en Kim på første året på videregående på Tynset på Nordøsterdal videregående skole. Gikk salg-service-linja der, første året. Ja. Gikk videre inn på transportlogistikk på Røros. Så jeg var dagspendler fra Folldalen til Tynset i et helt år, og så flyttet jeg på hybel på Røros. Ja. Veldig svårt, for jeg var veldig, veldig opptaken av det å være hjemme. Mm-hmm. I tillegg til å begynne kommunestyret når jeg var på Røros. Så var det at når jeg var ferdig på Røros, så måtte jeg videre for å kunne få utdanningen min. Og nærmeste landslinje for det å bli yrkesjåfør var jo da Våler, Soler videregående skoler, avdeling på Braskerud Foss. Så da begynte jeg 10-ukers kurs bitne på der, og utdanne meg. Og for at jeg skulle få lov til å komme inn der, så måtte jeg ha en lærlingekontrakt i havnen. Ok. Og oppe i Østerdalen så er det jo veldig vanskelig å kunne få læreplass, var i hvert fall det på den tiden, i et transportselskap. Og da fikk jeg utlevert en liste fra opplæringskontoret her på Hedmarken, der det var oppremsa navn. Har du kaffe, ja? Ja, kaffe må vi ha. Der var opplista en god del bedrifter. Og så fant jeg en bedrift som hørtes veldig kul ut, som heter Stål Spesialtransport, som holdt til på Rudshøgda. Stemmer. Så da i 2011, da begynte jeg som lærling, yrkesjåførlærling på langtransport og lokal distribusjon for Stål Spesialtransport. Jeg fatteren bodde da den tiden på Elverum. Mm. Så da pendlet jeg fra Elverum opp på Rudshøgda og kjørte langtransport. Du har lappen på hele bøtteballetten? Ja, hele bøtteballetten, så jeg nesten etter en uke kjørte opp for bil, da begynte jeg å kjøre opp for stor bil. Artig. Så det var veldig artig. Så da kjørte jeg lærlingeperioden min. Nord og sør, overalt. Kjørte litt spesialtransport. Jeg var innom de fleste byggeplasser. Fikk faktisk prøve det å bli selvstendig. Så det var en veldig viktig og fin tid for meg, altså. Absolutt.
Ja, for det ut på arbeidsplasser, sånn, da, da må du løse problemet som kommer. Du må faktisk det, og du kan ikke ringe sjefen din som sitter på kontoret at du står i botten, ta filefjellet og ikke kommer det opp. Da må du løse det selv. Ja. Enten så må du bare parkere og vente til natta over hvis det dårlig føre, eller så må du faktisk ut og legge på kjetting selv. Selv om det dritarbeid, men du må gjøre det for å komme deg videre, for du har en kunde som står og venter dette på som står og venter på varene sine i andre enden som kanskje er avhengig av flere som er innleidet som det, så, så det et helt orkester av et mannskap som står og venter på varene dine, da blir det veldig dyrt hvis ikke du kommer med det altså. Helt klart. Da har vi en ting til, så jeg tror jeg var kanskje 20 når jeg fikk lastolappen. Tøft. Ja, så jeg kjørte mye tippbil og betongbil og kjørte litt Toten transport. Ja. Så jeg hadde noen år jeg drev biler litt da. Veldig tøft. Så litt sånn der av og på da, men ja. Jeg synes det var veldig stas å kjøre stor bil da. Ja, ikke sant. Så da kjørte jeg, var jeg da lærling i to år. Ja. Og kjørte litt videre inn og ble fagbrev og sånne type ting. Og så kommer vel egentlig til et punkt der jeg synes at ok, det å være på vegen, det gidde noe, men jeg ville noe mer. Mhm. Og da fikk jeg forespørsel av sjefen min, Olav, om jeg ville begynne på kontoret. Ok. Og da tenkte jeg, jøss, for en mulighet, det vil jeg. Og da kom jeg til punkt i livet der jeg måtte velge, enten så sier jeg ja til det, og flytte fra Folldalen, eller fra Elverum, og til Hedmarken, eller så må jeg flytte hjemme og finne på noe der. Så er jeg en veldig karriereperson og veldig opptatt av det å komme meg fram og utvikle meg selv, så da fant jeg ut at nei, Kim, jeg skal bli selvstendig og flytte ned til Hamar. Så jeg da flyttet til Hamar, og så begynte jeg på kontoret som prosjektleder. Gammel var du da? Da var jeg kanskje par 20 år, tenker jeg. Det var tøft. Ja, veldig tøft. Det måtte være ganske stas å få den tilliten. Det var veldig stas, og det setter en fryktelig stor pris på den tilliten han Olav ga meg da. Mm. Og da husker jeg første hovedarbeidsoppgaven min det var når Stål og Spesialtransport skal flytte hovedkontoret sitt fra Rusøgda til Hunndalen. Mm. Da fikk jeg ansvar med det. Så 22 år? 22 år, ja. Okay. Her må vi bare gønne hånd. Ja. Og da fikk jeg ansvar om å bygge, vi måtte lage noe stort ut av det når vi flyttet. Så da var jeg med og innredde kontorlokaler. Jeg hadde ansvar for, vi hadde en diger fest i forbindelse med det. Så hadde vi lastebilkonvoi med bortimot 40 lastebiler som jeg organiserte fra Rusøgda og til Hunndalen en lørdag i mai i 2015 var det da. Stilig. Det var veldig tøft. Mm. Ja, stilig. Og videre derifra? Videre derifra, da jobbet jeg som prosjektleder, ble videre hentet til å bli transportleder i samme selskapet. Fikk ansvar for å følge opp avvik, rutiner. Du vet jo klart, i transportbransjen så er det en bransje som er veldig regulert av lovverk og regler i form av kjøre hviletider, arbeidstidsforskrifter. Du er pålagt å rapportere diverse ting, og da fikk jeg ansvar med det. Og det synes jeg var veldig morsomt, og HMS, det er jo et organ, det er en veldig spennende ting å jobbe med da. Mm. Jobbet jeg med det, og var med blant annet og arrangerte noe som heter Rusøgda-dagen, i hvert fall vi har gjort det i to år nå, og da gjorde jeg det også samtidig som jeg jobbet der. Jeg drev også kommunestyret samme tid. Følte at jeg virkelig fikk samlet næringsliv og syntes det var veldig artig med den jobben jeg hadde. Ja. Og i to jobber som, ja, så var jeg og tenker, vet du, det er jo så mange år siden, vet du. Ja, det er 27, gutt. Ja. Og i den tiden der så brant jeg veldig for det å reise rundt og snakke med lærlinger og skoler om min fremgang til å komme der jeg var i dag. Så bra. Så jeg ble veldig kjent med folk, og det er klart, lærlinger er, vi trenger faglige folk som kommer fra skolebenken. Så klart, mitt engasjement var også smitte over til skoleungdommen under den tiden jeg var transportleder. Så i 2016, etter en evaluering av det andre året jeg var med og arrangerte Rusøgda-dagen, da kom det en bort til meg som heter Nils Duenger. Mhm. Som er gründer og eier av IFOR Williams Norge, hovedimportør av tilhengere. Ja. Og lurte på om jeg ville jobbe eller sende en søknad, for da var de ute til folk. Og da, dagen etterpå, så fant jeg ut at nei, Kim, vi skal videre i livet. Ja. Vi skal finne på noe nytt, vi skal utvikle oss.
Og så var jeg halvveis litt lei den transportbransjen, den jo ganske tøff. Det tøffe vilkår, det vanskelig, og det blir vanskelig og vanskelig både det å få folk og få vettet betalt av oppdraget. Så jeg fant ut at nei, vi hopper videre. Og da begynte jeg som selger på IFOR Williams, tilhengerselger av alle ting. Kunne vært støvsugerselger ja. Også. Men, ikke noe gære om det. De er tøffe, de også. De er veldig tøffe. Ja. Og så fant jeg ut at nei, dette skal vi prøve. Og begynte der som selger, ja. Og i tida... Visste du at du var en selger av natur? Ja. Når du gikk inn der, du hadde en følelse av det? Ja, det tror jeg nok visste, fordi at min første sommerjobb, det var en av mine første sommerjobber, det var å være med i dagligvaren oppe i Folldalen. Ja. Stå i kassa på Joker oppe i Folldalen. Solgte på en ekstra lite mjølk når folk gikk ut. Ja, det gjorde jeg faktisk nesten hver lørdag, i tillegg som jeg var yrkesjåfør. Oh, ja. Fordi det ga meg noe. Kom i kontakt med kunder, lære det å fronte varer. Du er nødt til å ha det ordentlig. Du må ha det ryddig, du må ha det pen for at kunder igjen skal komme. Så grunderånden og det med å rett og slett lære kundeservice, det lærte jeg derifra. og etter, var litt, det drev jeg. Vi jobbet faktisk der hver lørdag i tillegg til sommerferien min når jeg var yrkesjåfør, så jobbet jeg der. Yes. Stiftet, vi jo fortsatt i 2016 nå, ja. Stiftet veldig godt bekjennskap med han som driver Joke Folldalen, samboerparet Jan Kåre og Marie Lillekroken. Ja. Fikk et veldig godt sånn, vi er på samme nivå når det gjelder det med utvikling og entreprenørskap. Så skal vi se, det var vel da i 2017 så fikk jeg forespørsel om han om jeg kunne tenke meg å være med som eier av, for da var det Joker Dalhorn. Det var da på tur til å legges ned. Fortsatt så er det bare 24 år. Ja. Og Joker Dalhorn var på tur til å legges ned, og da fikk jeg forespørsel om jeg ville være med og stifte selskap og være med og drive det. Og klart, for en mulighet. Ja, det var helt rått. Da sa jeg ja. Vi gønner han, så vi var en 4-5 eiere oppe der som gikk sammen og kjøpte og tok over driften på Joker Dalhorn. Og så i samme moment med det så kunne vi ikke gi oss der. Da fant vi ut at dette her er et gründerskap. Det er veldig morsomt. Så da stiftet jeg noe som heter Bransnesgruppen. Ja. Mitt eget navn. Vi må tenke stort. Vi tenker fremtiden. Da stiftet jeg Bransnesgruppen og var også med å stifte noe som heter Innland Invest AS. Innland Invest, da kjøpte vi kjøpte da en eiendom oppe i Folldalen som vi ville videreutvikle til leiligheter. Mm. Og så mens vi drev å pusse opp der, så kommer det en mann som vil kjøpe hele dritten. Ja. Så vi solgte det. Ja. Og da satt vi at med ingenting, og så, nei, dette må vi gjøre noe videre med, sitter styremøtet, jeg er styrleder, og så sitter styremøtet, dette her, nå skal vi tenke fremover. Og da gikk jeg i dialog med en som er et busselskap som eide et næringsbygg oppe i Folldalen. Det var et veldig interessant næringsbygg for oss. Jeg gikk i dialog med hovedkontoret der og fikk kjøpt det. Så Innlandet Vest, der eier vi og forvalter et næringsbygg oppe i Folldalen. Gøy. Og det er klart, når du stikker det fram litt og litt sånne type ting, så vil jo folk etter hvert legge merke til deg. Og jeg vil opptatt av det å opptre korrekt og ordentlig hele tiden og være engasjert i det jeg har en finger med i laget med. Da. Mm. Så da begynte jeg videre med litt konsulenttjenester, sånn på si. 4-25 år. Ja. Her er konge. Og driver med det fortsatt. Og i sammenhengen da var det virkelig et godt år for meg. Da var jeg en av næringsdrivende som oppe i Rushaget som startet Rushaget og næringsforening. Fordi at når vi arrangerte Rushaget-dagene, så var det ikke noe næringsforum eller noe oppe på Rushaget der næringsdrivende kan samles over en kaffekopp og bli kjent med hverandre og gjøre business to business. Så jeg sammen med 2-3 andre, vi fant ut at dette må vi gjøre. Jeg tok tak i en person som heter Hermod Døsberg i Ringsaker kommune, og så sa jeg da, hva kan vi få til? Var ansatt i næringsavdelingen da. Jo, dette skal vi være med på, men døkk må stå i spresjen. Mm. Så da innkalte vi til samråd og næringslivsmøte på Rushaugda. Vi hadde vel nesten 30-40 næringsdrivende på Rushaugda som kom på det møtet og sa at dette vil vi få til. Så nå er vi drevet på i 2 år. Vi er da i overkant av 40 medlemsbedrifter.
Rusøgda omsetter for over 6 milliarder kroner. På Rusøgda? På Rusøgda, og har til nesten til sammen 1700 arbeidsplasser. Så det klart det viktig å ha en forening som står samlet, som, hvor ting skjer, og det kan være informasjonsflyt og sånne type ting. Og det klart nå, når vi har veiutbygging rett utenfor døra våre, kjempeviktig. Det ganske avgjørende. Ja, så det ganske avgjørende. Så der jeg nå da engasjert som daglig leder. Ja. Jeg har et godt styr med meg, og vi finner på ting, og et engasjert næringsliv er veldig viktig. Men du jobber jo fulltid ja. Som selger på IFOR. Ja. Ja, og så har du Brandsnes-gruppen, ja. Og der driver du også som manager. Ja, det er helt riktig. Og så hadde du nærings... Forening er daglig leder i Rusøgda næringsforening. Og så er det noe kaffe og noe drekk også, er det ikke? Ja, så hvis vi går litt videre da, så i 2017 eller 2018 så klart IFOR Williams Norge er jo en organisasjon i stadig utvikling. Vi selger veldig bra med tilhengere. Og da begynte jeg, for det er klart, markedsføring synes jeg veldig interessant. Jeg synes det hele tiden, det å hele tiden være på og vise seg og være synlig, det er veldig viktig uansett hva du driver med. Mm. Og da begynte jeg som markedsleder på IFOR, og fronta IFOR veldig bra på sosiale medier. Vi var en av de første i bransjen som var ute på Facebook. Absolutt. Instagram, og gjorde masse gøy alt. Da fikk jeg også forespørsel av en bekjent på Gjøvik, en forretningspartner på Gjøvik, om jeg ville være med og starte frisørsalong, eller ta over frisørsalong. Ja. Så da var jeg med og stiftet et eget AS, fordi at han som drev den frisørsalongen, han var på tur til å gi seg. Ja. Og det var veldig dyktige ansatte der. Så sa jeg, klart, det vil jeg være med på. Garantert. Veldig, fordi at her kan jeg være... Her kan jeg bruke litt av erfaringen min, og her kan jeg også knytte kontakter til et videre samarbeid, eller muligheter. Mm. Så da var jeg med og stiftet opp noe som heter Deres Frisør AS, var styreleder der i et år. Og så fant jeg ut at dette, nå kan de ta over og drive det selv, for nå har jeg mer enn nok å gjøre. Nå har jeg egentlig gjort det jeg skal. Jeg har fått bygd opp og satt ting i system. Mm. Og så i samme moment da, så har vi en forhandler på Elverum, IFOR Williams hadde da en forhandler på Elverum, som heter Elverum Karavansenter. Og så ringer han Morten, som er dagleder på Karavansenteret og driver det. Han ringte meg og så sier han, Kim, jeg vet du liker danseband. Mm. Ja, det gjør jeg, Morten sier. Vil du være konferansier under Elverum Karavan og Dansefestival? Og dette var da i 2018. Ja. Ja, det vil jeg Morten si. Ja, klart. Det kommer store artister til. Og jeg ble invitert til et samrådsmøte før dette her, sammen med Lasse Johansen og kjæringen Heidi og Hanne Mette, som jobber på Karavansenteret. Og så satte vi sammen og diskuterer og blir kjent med hverandre. Og etter det møtet der, da kommer jeg som heter Hanne Mette Gunnarsjø bort til meg, og så sier jeg, du burde jo vært menneske min, sier hun. Eller bokeren min. Ja. Og jeg som har likt danseband i alle mine år, får jo stjerner i øynene. Ja, ja, sier jeg, vet du. Ferdig snakket. Og vi lar egentlig den ballen ligge litt død, og jeg var med og arrangerte Karavanfestivalen og var konferansier med artister som Hanne Mette og Lasse Johansen, Tollef Torstensson, Stein Ingebrigtsen og de store gutta der. Og evalueringsmøte etter den Karavanfestivalen, da kommer bort, Hanne Mette igjen bort til meg, og så sier vi at nå skal vi ha et møte, og så diskuterer hva vi kan få til. Og vi hadde møte, og ble enige, og er nå manager da, og booker for Hanne Mette Band. Spellemannsprisvinner i 2013, i kategori danseband. Og det er, nå er jo den kategorien borte, så det er jo et veldig stort av et band. Mm. Så vi er en av de mer populære dansebandene i Norge. Drømmejobb for deg? Ja, for meg så er det en drømmejobb for hele livet mitt, hele livet mitt, og i hvert fall spesielt etter foreldrene mine skilte seg, så har dansebandmusikken gitt meg noe tilbake. Mm. Du kan høre på det selv om det er dårlig humør, har du nedgang eller opptur i livet, eller godt humør, så er det noe, en eller annen tekst som kan passe til den og den settingen. Ja, for det er mye meninger i teksten. Det er veldig mye meninger. Så Ole Ivars har jo da hele livet mitt vært et kjent og kjær band.
Og så husker jeg spesielt i 8. klasse, da fikk vi beskjed fra musikklæreren om å ta med CD-plater som vi av det bandet vi likte. Og Kim Bransnes, han tok jo da med en signert CD-plate av Ole Ivar, som han fikk under 40-årsjubileumet deres konsert på Alvdal Samfunnshus, signert. Og vi spilte av det i musikktimen. Og så hadde vi gymtime timen etter musikktimen. Og så kom jeg at og fant CD-plata mi knust i biter av klassekameratene mine, fordi at de ikke likte danseband. Og da gikk det rett og slett en faen i meg om at jeg skal bevise både de som gikk i klassen min, og jeg skal bevise, det er synd å si det, men jeg skal bevise folk rundt meg at det skal ikke gi meg en knekk. Danseband, det skal være tøft, og det er ikke noe tabu å like danseband, for det har gitt meg så mye opp igjennom livet, så da gikk det rett og slett en faen i meg. Så jeg hele tiden har vært åpen på det. Jeg liker dansebandmusikk, og spesielt nå etter han og Mette kom bort og spurte om jeg ville være manager and drummers, så har det jo tatt helt av for meg, vet du. Så stas? Ja, og enda mer stas var jo da når vi arrangerte Caravan-festivalen her i mai, da jeg igjen var konferansier, og vikingerne, selveste vikingerne med Christer Sjøgren, sto på scenen på Elverum, ja. Og jeg fikk lov til å presentere dem. Det var stort, altså. Det var stort? Nærmere himmelen kommer du ikke. Da var du død. Du vet det da, under væring. Ja, veldig sært. Veldig sært, vet du. Veldig sært, veldig. Ja, ja, ja. De det er fælt å kalle det mulighetene, men altså, alt som har skjedd da i livet hittil, ja. Det skylder jo seg at du har en vanvittig energi, ja. Og en utstråling. Altså, ja. Du kjører på da, ja. Og det trekker til seg ja, riktig type folk, da kan folk vil ha med andre å gjøre, sånn er litt fartig. Ja. Men hvor kommer den energien fra? Hva er det som gjør at du er så engasjert i alt det du driver med? Ja, nei, si det. Altså, det folk du skulle egentlig bare hørt på pop og drukket, du? Ja, egentlig. Løg og slingla deg med spisesko? Eller fortsatt studert. Ja. Jeg har jo mange jevnaldre som fortsatt studerer, ja. Og ikke kommer seg i arbeidslivet. Nei, altså det er de folka rundt meg som gir meg energi. Ja. Spesielt jeg er jo med, når jeg er med bandet han og Mette ute på spilljobb, så er det litt, vi var på spilloppdrag ute i Bukken Arena, litt utenfor Haugesund. Ja. Vi kjører 10 timer en vei for å komme på spilling. Og så kommer du til et lite øyesamfunn med rundt 700 innbyggere, en nybygd idrettshall. Over 100 campingvogner og bobiler som sitter utenfor og griller. Det er fint vær. De sitter og vinker til deg når du kommer inn. Ja. Når du kommer inn og skal rygge hengeren inn til der vi skal laste ut utstyr, så står kjerringen står inn på kjøkkenet og koker fiskesuppe, og gubben står og snekker bar, og liksom det er helt lokalsamfunn som står på huet for å kunne gjennomføre en dansefest. Altså, det gir jo energi, vet du. Ja. Ja, det er helt utrolig, altså. Men du har jo også 24 timer i døgnet. Du er ganske aktiv. Ja, ja. Jobben på IFOR krever litt av deg. Ja, ja. Det kan ikke bare være dansebandet som gir deg energi til å henge på det der. Nei. Altså, hva er det som har skjedd med deg liksom, i barndommen? Ja, altså, nei, si det. Når den grytaen datt oppi, altså, hva motiverer deg? Hvorfor har du det drivkraften? For det er 27, og da bør det ganske langt av går det. Og du ser jo ikke stresset ut, så jeg tror på en måte... Hvis folk sier at du skal være forsiktig, ikke stresse mye, så får du bare holde kjeft, for dette har du full kontroll på, det ser jeg med en gang. Du koser deg. Ja, stor kos meg. Så du tåler jo mye mer, og jeg vet at du kommer langt. Ja. Men... Nei, altså, det er det å utvikle ting, få lov til å være med og starte opp ting, og se at det kan bli en greie, og se at dette fungerer. Det å bevise folk at faktisk dette her går an, utenom at du trenger så mye kapital for å få det til. Mm. Og det å så... Jeg elsker å bli kjent med folk og bygge nettverk og komme i kontakt med folk og, som gir deg innspill til at Kim, dette her kanskje du skal få det til og bygge opp under deg og jeg har alltid vært slik at jeg gir alle en klapp på, alle folk som ønsker å få til noe en klapp på skuldra og det er veldig viktig yes, dette får du til, dette vet jeg har trua på deg, gun on, kjør på og det er klart når du ser at folk piffe seg opp og ser at ok, bare med den klappen på skuldra ser at nå de kan gå litt rakrygget ut ifra dette her det gir jo noe tilbake at og se folk fornøyd og bli og jeg tenker, altså jeg har ikke kjæring, jeg har ikke unger, jeg har ikke tid til familie og ta vare på så mye familie fordi at
jeg skal bygge opp noe og bevise folk at jeg faktisk får det til da. Har du satt noen tidsperspektiv på det? Nei, jeg har ikke satt et tidsperspektiv på det. Og jeg tar egentlig til hver dag som det kommer. Er du redd å falle i den fella at, at en gasser kjører full gass, og så før du dora det så har det gått 30 år, og så har vi glemt å puste litt imellom? Ja, både ja og nei. Jeg tror nok fort det, altså. Så klart, jeg fikk jo, jeg ble jo, og det er klart når du får, jeg har jo en bekjent oppe i Folldalen, en som heter Vegard. Ja. Han har jobbet i kaffebransjen i mange, mange år. Og så hadde han da en bekjent som hadde gått ut til et større kaffekonsern, som har funnet ut at han skal finne på ting selv, og han vet hvordan han skal revolusjonere, kalle kaffebransjen da. Ja. Og så kommer Vegard bort til meg når jeg jobber en lørdag på butikken sammen med Jan Kåre. Og så skal jeg sies det at Jan Kåre, han har vært en veldig god mentor for meg. Ja. Han er helt liksom meg, elsker det å få til ting, skape liv og røre og utvikle og skape arbeidsplasser. Mm. Og han er helt liksom meg. Og så kommer Vegard bort til meg, og så, eller meg og Jan Kåre, og så sier han at nå har han en veldig morsom greie. Jeg vet dere... elsker utvikling og gjør business. Og han sa det da, at den tidligere sjefen, han er ute etter forhandlere i et kaffeselskap. Og da startet vi sammen med Vegard og jeg og Kåre, noe som heter Nordic Drinks Innlandet. Mm-hmm. Vi kjøpte da distriktsrettigheter i Hedmark, Oppland og deler av Trøndelag. Mm-hmm. For å få lov til å selge kaffemaskiner, kaffeprodukter og juice-dispensere og vanndispensere. Fordelen med de løsningene der, det som er så interessant med de løsningene der, det er jo det at det er noe utviklet med noe som heter IoT-teknologi. Det, sier meg ingenting? Nei. Det er i kaffemaskiner, blant annet, så sitter SIM-kort og i en dongle som er koblet på nett. I et kontrollsenter som serviceteknikeren vår kan sitte og kontrollere maskiner. Så han kan sitte oppe i folderen og kontrollere maskiner som, driftstatus på maskiner som står på Hama for eksempel. Ja. Og gjøre reparasjoner remote. Oh, ja. Og bare det er jo så kult, for det er en innovasjon i seg selv å tenke noe nytt. Mm. Enn at da serviceteknikeren på folderen skal kjøre 3 timer fra folderen og ned til Hama for å sjekke om kunden på Hama har renset kaffemaskiner. Da ser han mer. Det besparer seg i driftskostnader, og det besparer seg i miljø. Mm. Kjempekult. Mm. Yes! Vi må tenke nytt. Morsomt. Morsomt. Oppstart. Ja. Jeg tenker at det er veldig mange mennesker som sitter på ideer, ja. Og sitter kanskje litt vel trygt, men absolutt har et talent og muligheter til å, ja. Å utvikle noe selv. Mm. Hva bør vi tenke på ved en oppstart? Altså jeg skjønner at du er veldig opptatt av å sette ting i systemer og få ting til å rulle ja, og gå. Ja, ja. Hvis vi skal komme med tips da, til noen gründer? Tipset mitt det er å ta hendene ut av lomma, klæ deg ordentlig, grem deg på håret, skulle jeg si. Ta bort kapsen og ha på deg litt god parfyme, og så går du ut og blir kjent med folk, og de riktige folka. Ja. Og da mener jeg, ta kontakt med gjerne næringsapparat i kommunen. Mm. Skal det sies det at jeg ikke hadde hjelp av næringsapparat i det hele tatt, fordi at jeg går mine egne veier. Men tipset mitt er faktisk å gjøre det. Ja. Ta også kontakt med den lokale bedriftseieren, om å be om råd, få dem til sparringspartnere, mentorer. Og så er det, begynn i det små, ikke tenk for stort med en gang. Begynn i det små. Mm. Så baller det på seg etter hvert. Og så dra ut og meng det med folk og bygg nettverk. Da kommer du det videre. Når du sier begynner, må du tenke på å ikke dra på deg masse leasingavtaler, masse utgifter store, altså bare helt voks riktig, litt etter lommeboka. Selv om du kanskje har en visjon om å få et digert hovedkontor ned i Oslo og bygge opp en kjempestab, det skal du ha, og drømmer skal ikke knuses. Det er veldig viktig å ha, men du må begynne i det små, altså. Mm. Ellers er fallgruva veldig stor. Drømmer. Mm. Hva tenker du rundt det? Altså, hvor synes du folk skal gjøre lista enn der? Jeg er litt opptatt av at du skal ha ganske store bøse mål, men klart, du må jo ha de kortsiktige målene, og du må jo klare å overholde de. Også at det kan være en liten rød tråd som realisme i det. Det er veldig viktig. Ja. Mm. Det kan være ofte veldig vanskelig. Ja, det kan det. Det å gå på prosjekter. Du har sikkert gått på noen prosjekter du har gått ut igjen. Du har virket veldig, veldig glupt akkurat der og da. Ja.
Hvordan, hvordan tenker du å plukke det? Hva er realistisk og hva er ikke realistisk? Hvordan, hvordan klarer du å plukke det? For det blir jo, får du tro på noe, så får du en vanvittig glød. Det blir nesten som en forelskelse. Ja. Du tenker ikke helt klart. Så lenge, lenge at du føler at du kan makte å gjøre det, og få det til, og at du har med deg de rundt deg til å backe det opp, så kan du få til utrolig mye. Og som du sier, så har du engasjementet og interessen for noe. Jeg ser ikke jeg driver med noe. Jeg har bare fagbrev som yrkesjåfør. Og så har jeg noe økonomi og ledelse fra folkeskolen på fagskolen på Gjøvik. Mer har jeg ikke bak meg. Men så lenge du har interessen og engasjementet for at yes, dette skal jeg få til, og at du har, kall det de få personene da, som du, som, som du har, står deg nærmest, som backer det opp av, yes, Kim, dette har vi trua på, så kommer du jo langt, altså. Det er helt brutalt. Og snakker med de riktige personene. Og så må du, jeg har alltid hatt en sånn der rød, altså jeg har satt på de skylappene, og så gir blaffen i hva alle andre sier, for jeg har jo opplevd, jeg har jo, når du kommer for et lite bygdesamfunn, så opplever du litt avsjuke, og du opplever liksom bygdesnakkes, nei, han Kim, han får det ikke til, og nei, han har vi ikke trua på. Det er klart, det gir jo et lite kick og en liten fan i deg, at dette skal du få til. Men da må du utelukke det, og du må kanskje legge mye av følelser til side. Jeg har mistet mange venner opp igjennom, men er det det du må koste for å komme dit jeg vil? Ok, så er det det. Visste man at de har studert på det her, at det er jo noen gammelt ordspill liksom, som må du si, vis deg mine venner, skal jeg fortelle hvem du er. Men det var vel noen store universiteter som forsket på det her, på forskjellige vennegrupper. Og du blir i snittet av de fem menneskene du omgås mest. Ja, ikke sant? Så greit er det. Det er en, sånn, en av livets lover da. Ja, det er det. Du blir i snittet av det. Ja, helt riktig. Så har du tre hengerumper og en brukbar, så blir kvitt hengerumper rundt deg. For ellers så... Det, ikke, det trenger ikke være dårlige venner, det kan være gode mennesker, men som da ikke på en måte har samme passion om å få til et eller annet i livet, og du ønsker å fram, og at du ikke ønsker bare å ha en 8-4 jobb, så har du ikke rom for det. Nei, det er helt riktig. Og det, det var jeg veldig, veldig, ja, nå har jeg ikke opplevd akkurat 8-4 jobb, det har jeg egentlig aldri hatt. Nei. Så det er... Der er du jo de yngre nå. Jeg vet hvertfall, altså, jeg ser på en måte du... Du har mye av samme gassen da, som i hvert fall jeg opplevde, jeg hadde selv når jeg var yngre, med det at vi, jeg telte ikke timer liksom, det var bare gasset. Nå er det blitt mer og mer populært, og det trenger ikke nødvendigvis være feil, det å rett og slett at vi jobber fra 8 til 4, that's it. Sånn er det liksom, altså, de er ikke så sultne. Hva er det som har skjedd der? Hva, nå er jeg fare for den gamle gubben som var, husker da jeg var ung. Men altså, men vi har jo pratet på det litt tidligere. Ja, jeg tror at folk har blitt mer og mer opptatt av det å ha status. Ja. Og det med å ha mye å gjøre når de kommer hjem. Ja. Du ser jo det at familier i dag, de er jo, det er jo skitrening, fotballtrening, og de må reise, og det er syklubber, og det er teater, og det er musikk, konserter, og det er noe som foregår hele tiden. Vanvittig press. Og du har sosiale medier, du har telefonbruk, du har spill, og du har hele den greia der, og det har ikke vært, altså du skal ikke langt tilbake at for det var mye mindre av. Nei. Og du ser jo det at, når jeg driver managementet med Hanne Mette Ben, du ser jo det at frivilligheten i dag, den blir vanskeligere i form av å arrangere ting. Det er klart, folk har ikke tid, og folk tar seg mer og mer fri for å komme seg på hytta, den nye fredagen, eller den fredagen har blitt torsdagen, ikke sant? Ja, så folk drar jo på hytta på torsdag i stedet for fredag. Ja. Og det er klart, det er hallo, ja. Ja. Men sånn har det blitt. Det er jo, for dem som ønsker å drive da, ja, som ikke tar hensyn til det, så har du litt fortrinn da. Ja, det er helt riktig. Du må stå på, selv om det ringer en kunde klokka 8:30 en kveld, en søndagskveld, så må du ta telefonen og svare. Enn å stenge telefonen klokka 4, for det går ikke hvis du skal få til noe selv. Nei, du må være tilgjengelig hele tiden. Ok, er det en fest som kameraten dine har, som du har fryktelig lyst på en lørdagskveld, men du vet at du har en jobb, eller du kan skaffe deg en jobb en lørdagskveld, da glemmer du den festen. Den kan du heller ta til når du blir pensjonist. Ja, eller senere i hvert fall. Helt senere. Ja, kanskje vi klarer, kanskje vi er heldige å komme pensjonist litt tidligere. Ja, ikke sant? Nei, jeg vet ikke, det er ikke sikkert at man har ro i ræva til den. Nei. Har du noe klare som type morgensrutiner, eller altså måter du velger å leve livet ditt da, for å sørge? Jeg opplever i hvert fall det at jeg er veldig avhengig av for å produsere det jeg ønsker å produsere. Ja. Så må jeg ha ganske klare rutiner på hvordan ting gjør.
Nei, altså jeg, i starten så var jeg veldig rutinmenneske. Ja. Da satt jeg egentlig hver kveld og så noterte opp hva jeg skulle gjøre i bok, mm. hva jeg skulle gjøre dagen etterpå. Mm. Og så gjennomføre det. Mm. Nå så fungerer det ikke. Du har jo 60-70 telefoner om dagen, du har en 30-40 mail om dagen, og mm. det må svares på. Mm. Med en eneste gang, hvis ikke så ringer folk og lurer på om har du sett på saken, har du ikke lest mailen din. Mm. Så det må, du må være tilgjengelig, eller så kan du miste salg, mm. hvis ikke du svarer. Så da, det, jeg skriver fortsatt den lista mi. Så morgenen så er jeg, klokka mi ringer gjerne i 5:30, ja. Og da står jeg opp, hopper i dusjen, for jeg liker å se ren og fresh ut ja. Da jeg skal på jobb. Skjorta er strøket på morgenen før. Og så koker jeg kaffe. Koser meg en god kopp kaffe, og gjerne høre på nyheter på radioen. Ja, radio det. Nei, gammeldags, vet du. Ja, ja. Og gjerne Hedmarksradioen, eller Hedmark Oppland, for da får jeg liksom med distriktsnyheter. Ja. Det er veldig viktig. Hopper i bilen, kjører på jobb, og drikker kaffe med Tom, som alltid er på jobb og koker kaffe i 7-tida. Og koser meg med kaffe sammen med gode kollegaer. Det er en veldig viktig stund på morgenen. Mm. Koser meg med kaffe gjerne i en times tid. Mm. Og så begynner jeg arbeidsdagen i 8-tida. Så bra. Og da har jeg alltid rutiner med det å lese gjennom nyhetsbildet, se gjennom nyhetsbildet, aviser, holde meg litt oppdatert. Så må du svare på mail, ikke sant? Det som har kommet i løpet av forrige arbeidsdag, så må du svare på det. Ja. Og så må du begynne på lista di, som du skrev dagen før, og rett og slett begynne der. Mm. Som regel da, så går det en time, og så er det en lista. Du har kanskje tatt ett punkt, og så er du ute og kjøre. Ja. For du har så mye å gjøre. Morsomt. Morsomt. Ja, ja, ja. Folk ringer og koser seg og flirer og har det artig. Ja, det er morsomt, vet du. Hen at du lommet og stryke. Ja. Altså der skjønner jeg, der er det noe, der har du noen meninger. Ja. Hvordan? Veldig sterke meninger. Ja. Fordi at noen gang tilbake til det, du opplever den avsjuka og den der litt skeptisen av han er ung. Ja, ja, ja. Altså du har det beintøft som selger, altså. Ja, ja, ja. Ja. Du er ung ennå. Ung og ja. Enig med andre, men du må opp på hendene av lomma, du må stå frem, og du må tenke, yes, du må støtte deg selv. Har du ikke trua på deg selv, så får du i hvert fall det ikke til. Mm. Så på kontoret mitt så har jeg masse bilder av meg selv, sammen med store kjente som er liksom, sammen med Tore Halvors, Neoli Ivars, og jeg har jo Tore Torstensson og hele gjengen i dansebandmiljøet, de henger foran meg, og de ser jo opp på hver dag, og så, yes, yes, Kim, du har faktisk, for meg så er det veldig stort, du har faktisk møtt dem. Ja. Bare det er jo en drive i seg selv. Så du må ha trua på deg selv, så ikke får du ikke til noe. Hvor er det du kommer enda opp ennå, tror du? Nei, det vet jeg ikke. Du er ikke ferdig ennå? Nei, nei, nei. Nei. Jeg er fortsatt i en karrierestige. Videreutdanner du deg, altså type med bøker, altså er det med på ting? Gjør du ting for å finspisse? Altså, hvis jeg leser bok, så får jeg aldri med meg det som står i boka. Nei. Så det har jeg sluttet med. Det har du sluttet med? Ja. Og, grunnen til det? Nei, jeg er nok dårlig på det. Jeg har aldri hatt sekser i skolen. Jeg har aldri hatt noen toppkarakterer gjennom skolen. Jeg hadde skjønner omtrent ikke engelsk. Og matematikk, det er liksom, ja, det, da må jeg takk for Gud for at jeg er kalkulator, liksom. Ja, ja. Så jeg har aldri vært noe skoleflink i seg selv, og jeg har strevd med lese- og skrivevansker. Det å sitte og lese en roman, da må jeg nå kanskje lese den 20 ganger, for skal jeg få den med meg, altså. Ja, men det kan nok hende, mye av det, grunnen til det, kan nok hende at jeg ikke har tålmodighet til å sitte og konsentrere meg i det da. Da har du en gave foran deg da. Ja. Storytel. Ja, helt riktig. Har du prøvd den? Nei, det har jeg ikke gjort. Nei, helt bra. Nei, jeg er en slave av det. Ja. Så jeg har nok mellom 1 og 3 timer med ting som angår meg og jobben min hver dag. Ja. Så jeg begynner dagen min med en gang, da du har på radioen da. Så smelter jeg på med headsetet mitt, og så starter jeg på en bok. Ja. Det er helt, altså, jeg er jo dyslektiker. Ja. Aldri fått den gleden av bøkene. Men det begynte når jeg drev å kjøre maskinen, for da satt jeg fort 14 og 15 timer om dagen i den maskinen. Ja. Og så hørte jeg lydbøker 12-13 timer hver dag. Ja. Hadde, altså det, vi som har det sånne dyslektiker, vi har et hav med bra bøker å gå på. Ja. Men det ligger også veldig, veldig mye god sånn, om bedriftsledelse, salg, altså mye forskjellige ting da. Så det kan jeg anbefale på det varmeste da. Ja. For det er en gave å sitte i bilen og ha det. Ja. Og så er jeg liksom, hvis jeg skal få litt input, og så i form av videreutvikling, så er jeg veldig opptatt av det å knytte relasjon til riktige personer. Ja. Og folk som kan gi meg noe. Altså du har veldig mange personer når du blir i det miljøet som jeg er nå, hvor jeg er, hvilket status jeg er i nå, så er det veldig mange som
kontakte deg og skal bli kjent med deg og enig med de andre, men du må ta vare på dem som kan gi deg noe tilbake. Mm. Så må du sette ned og lytte på dem og ta vare på dem. Mm. For de har som regel veldig mye erfaring og kunnskap som du kan få bruk for videre. Da. Ja, for, du opplevde, for det er jo mange, mange altså, det er jo utallig med flinke folk rundt oss. Ja. Altså, vi er jo veldig heldige. Og samme blir jo litt med meg, for jeg jo jobber jo på en måte som en selger, ja. Møter mye mennesker og har mulighet til å ta lærdom av veldig mange. Ja. Men opplever du det at når du stiller dem spørsmål, at du får gode svar tilbake, at folk er villige til å dele på erfaringen sin? Ikke alltid. Ikke alltid? Ikke alltid. Men så lenge du er åpen og ærlig om tingens tilstand ifra deg selv, mm. så får du en helt annen tiltro til folk og en helt annen tillit. Mm. Og da kan det hende at du får bedre svar enn at du stiller et spørsmål om å være rett på med det. Altså. Mm. Kanskje du må vri spørsmålet ditt på litt annerledes og virke litt interessant slik sett. Da. Mm. Ja, jeg har dratt mye av veldig mye gode venner rundt meg, sånn jeg kan på en måte lufte tanker og ideer med. Da. Ja. Og så kan være litt på hver sin tue, og så kanskje finner jeg noe mellom meg eller et eller annet, men det, jeg har jo veldig mye venner som har på en måte gått løypa før. Ja. Og det virker jo litt som at det å starte en butikk, om det er det jeg driver med, eller om det er du driver med, eller om noen andre driver med, så er det veldig mye av det samme prinsippet som går igjen. Ja, det er det. Det er helt riktig. Alle må jo, de fleste har jo, du må jo føre regnskap, ikke sant? Ja. Du må jo ha et styre, ikke sant? Du må ha noen protokoller, og det er jo uansett om det er kiosken på hjørnet, eller om du driver Moelven konsernet. Mm. Det må gjøres uansett. Jeg tror, for deg da, ja. Nå har du vanvittig bra med energi, ja. Så du tåler veldig mye igjen nå. Det jeg kanskje har lært som personlig i hvert fall de siste årene nå, er på en måte, når du er ferdig med fasen din, og være ute og smake på alle rettene, og henvente den erfaringen og teste alt sammen, den dagen du plutselig penser all energien, fra alle prosjektene, inn på ett prosjekt, og setter på deg skylappet der, og dyrker det fremover, mm. og du dundrer på det 2-3 år, ja. Da skjer det dramatiske ting. Yes. Men jeg tror det er veldig riktig tid du er i nå, for nå skal du, altså. Og det er helt klart, sånn har jeg begynt med. Nå har jeg begynt å rydde opp i alt det jeg har drevet med, og så har jeg sagt at jeg skal drive med det, og jeg skal drive med det, og så skal jeg kutte ut med alt annet, for du har jo, jeg har ukentlig folk som henvender seg til meg, Kim, dette må du gjøre, dette må du være med på, dette må du starte opp, og jeg har alltid vært et ja-menneske, for jeg vil ikke skuffe noen, og jeg vil være med på det meste, for jeg tror at det kan være veldig bra, men nå har jeg sluttet med det, og så skal jeg nå ha noen røde linjer, og det skal jeg gå for altså. Livet har jo mange kapitler, ja. Og jeg tror de kapitler du har skrevet så langt da, er veldig riktig, for du, altså, du er innom forskjellige typer bransjer, altså du, bare det å være med på startup, du får en vanvittig erfaring. Til slutt skal du bare på en måte, hvis du prater med noen skal ha et eller annet, så bare vete sånn cirka i hodet ditt, hvor mye blir det husleie, hvor mye blir det strøm der, og sånn, hvor mye koster en ansatt, hvor mye er de syke. Riktig. Du får en sånn der, yes, du gjør det altså. Ja. Så jeg tror det er veldig sånn, jeg tror du gjør det på en veldig sunn måte da. Ja. Du får bygge deg en generelt bred god erfaring, og så tror jeg du blir rimelig farlig når du begynner å putte all energien. Yes. Konsentrert, i sånn trev. Ja. Pløy gjennom, da skjer det ting, noe voldsomt. Ja, det er veldig morsomt. Så jeg gleder meg til fremover, altså, for jeg har mye igjen å skal oppleve. Altså. Det å selge inn Hanna Metteben, manager, hvor vrient er det? Altså, du må være ganske på ballen der. Du må henge på. Du må henge på, men det som er, det er at du må bli kjent med miljøet først. Klart, fordelen min er jo det at jeg har hørt på dansebandmusikk i hele mitt liv. Jeg har jo hørt på til og fra jobb, jeg hører på til og fra butikken, jeg hører det på kontoret. Så det er jo danseband for fulle fem, og er det en fredagskveld jeg kjeder meg, så setter jeg på YouTube med danseband og et god glass vin. Og da, liksom, da føler du... Det er så gærent, dette. Ja, det er, det er så gærent. Jeg burde vært 60 år. Ja, minst. Ja, minst. Og det er klart, da får du et grunnlag til å kunne uttale det litt om musikkstilen. Ja. Og så er det det å begynne å sette seg inn i hvor det er arrangeres dansefester og dansemusikk, og hvilke type arenaer det kan passe inn, og rett og slett ta opp telefonen og ringe og være ydmyk og si at ok, dette har jeg ikke gjort før, men kan dette her være noe interessant, gjøre det på riktig måte, og rett og slett bli kjent med arrangører. Mm.
Og nå begynner jeg å bli en kjent person i miljøet. Knytte veldig mye kontakt med mange andre danseband, som igjen kan være en veldig god fordel for meg. Og så er det det at når du har fått inn en jobb på et hotell eller en dansegalle eller hvor enn det skulle være, så er det viktigste, hvertfall for meg, det er å ta telefonen i etterkant og så ringe og høre hvordan det har gått. Er det noe jeg kan lære til neste gang? Er det noe dere kan lære? Eller er det noe vi kan ta med videre til neste spilljobb? Enn at du skal ringe inn og boke og sende en kontrakt, og så gjennomføre spilljobben, og så er du ferdig. For meg så er det viktig å ha hele oppfølgingen. Og det står i spresjen med alt annet jeg driver med. Du må rett og slett følge det opp da, på en riktig måte. Imponerende at du har plukket opp så mye allerede på de 27 årene. Ja. Det er artig å se og høre. Du har på en måte lagt et fundament for å kunne ha en yrkeskarriere. Ja, veldig morsomt for det. Mutteren, hun er jo da, hun jobber som hjelpepleier i Folldalen. Og fatteren, han jobber med anlegg. Han driver med grunnboring. Ja. Og kommer fra gruvefamilie. Så klart, jeg har ikke noe ledelse eller administrativ eller ikke, begge foreldrene mine er ikke akkurat noen dansband-entusiaster. Ja. De liker Bruce Springsteen og koser seg med sånn type musikk. Så klart, jeg har jo vært en veldig hvor er jeg kommet fra? si det. Ja, jævla postmann. Det kan jo være det postmann. Ja. Postmann Pat. Ja, men så gøy. Mm. Det blir veldig artig å være med og se videre på karrieren din. Ja. Jeg har veldig trua. Du går ut med en vanvittig energi. Ja. Så, og jeg er veldig... Det du vil ha en type aura rundt deg. Ja. Det er det som har gjort at ting har skjedd rundt deg. Ja. Det er for at du trekker til deg rette mennesker i det du leverer en sånn type energi og går på vilje. Og ikke minst at du har valgt å være ryddig fra dag én. Ja. Det er veldig viktig. Du må svare, og du må være ryddig, og du må være ærlig hvis ting går galt. Ja. For det kan skje uansett hva du driver med, men du må hele tiden følge opp og svare. Og, jeg er veldig opptatt av det med førsteinntrykk. Mm. Og det er klart, gir du et godt førsteinntrykk til en person, så kommer du bare veldig langt med det. Ja, og førsteinntrykk, det er veldig vanskelig å kunne endre på. Det tar i hvert fall veldig lang tid. Ja, det kan være så godt som mulig i mange tilfeller. Ja. For dem som har valgt å høre på oss, mm. hvis det er noen som har lyst til å starte et foretak selv på en eller annen måte, har du noe du har lyst til å sende med dem på veien? Stå på. Ikke vær redd. Du må tørse å prøve og feile litt for at det skal gå, men ikke vær redd. I dag så finnes jo alle mulige typer verktøy tilgjengelig på nettet, YouTube, Google, til å sette seg ned og søke hvordan starte med drift. Så alt ligger jo til rette, så det er du må bare sette ned på papir, sette noen mål, hva du skal få til, så kommer du veldig langt altså. Snakk med dem hjemme rundt deg, snakk med folk rundt deg, lokale butikkeieren, har du noen ledere rundt deg som du kjenner, dra opp hendene i lomma, snakk med dem og bli kjent med dem, og spør, det er ikke flaut i det hele tatt. Da kommer du veldig langt. Det er rådet mine. Så bra. Mm. Takk for praten. Takk i like måte.